Hej alle sammen. Velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Dette er Har jeg fundet kjærligheten, del 46. Vel, altså, når du kommer til meg og kjærligheten, så har det, det har vel egentlig vært det helt siden jeg begynte å, altså kjærligheten har alltid vært det, men helt siden jeg begynte å bli opptatt av jenter, så har vel kjærligheten, den har vært vanskelig for meg. Har i hvert fall, men nå, den har, men den vel egentlig det fortsatt. Men, det mer har, fordi at nå begynner, når det kommer til kjærligheten, så synes jeg den begynner å være lettere for meg. Fordi at nå det, nå ser det ut som at jeg i ferd med å være min tur til å finne kjærligheten. Med en kvinne som jeg har kontakt med via Snapchat, og hun virker interessert til meg, og hun bor i samme landet som meg selv. Hun norsk, men altså om hun ikke hadde vært norsk, så hadde ikke hun vært norsk, så hadde jeg ikke latt være å, altså, jeg ville ikke vært uinteressert da. Jeg ville vært interessert for det, bare at jeg har en tendens til å komme i kontakt med damer som ikke er norske, som da, og alt på til bor i det landet de, altså at de da, for eksempel hun der som er fra Filippinene. Hun bor ikke i Norge, hun bor på Filippinene, eller i det heter vel på Filippinene, ja. Så, ja, men altså det finnes jo damer som ikke er opprinnelig fra Norge, som bor da i Norge. Og hvis hun som jeg har kontakt med på Snapchat, hvis hun da ikke hadde vært norsk, så hadde jeg vært like interessert, ja. For jeg er interessert, ja. Hun er norsk. Og det er derfor jeg er interessert. Nei, det har ikke noe med hvor jeg er fra. Hadde jeg vært utlandsk, så hadde jeg ikke klaget på det. Jeg hadde vært like interessert. Men ja, hun er norsk, ja. Og bor, ja, jeg vet ikke akkurat adressa, men jeg mener jeg har finnet ut av det at hun bor i Drammen, og jeg bor akkurat på grensa til Drammen, eller, ja, det blir jo på en måte, eller, ja. Jo, det vil jeg si er riktig. Eller, ja, nesten på grensa til Drammen, eller, ja. Det er kanskje ikke feil å si på grensa til Drammen. Nei, det er jo ikke det egentlig. Og det med kjærligheten, det, altså, helt siden jeg begynte å bli interessert i, ja, kanskje ikke akkurat med en gang da, men jeg kan jo tenke meg at det var ikke så langt sånn som på barneskolen. Men det er jo veldig sånn uskyldig da. Men uansett da, så til og med den gangen, så var det jo ikke seriøst. Og til og med, og da, når jeg da ble eldre, altså, eller yngre enn det jeg er nå, da, men så var det jeg var sammen med som bor i Oslo, som det bare var tull. Så man kan oppleve å ha et useriøst forhold, eller være i et useriøst forhold, selv om man har blitt eldre. Den kvinnen da, som jeg har kontakt med på Snapchat,
Jeg er veldig interessert, ja. Men det er ikke noe garanti for at det blir noe mellom meg og denne dama. Fordi at jeg har vel ikke akkurat snakket med henne, tror jeg, direkte, men jeg har sett henne sånn i offentligheten, altså jeg mener sånn der ute, ja. Men jeg har sett henne, men jeg har ikke snakket direkte med henne. Og det så det ja, så det og hun har sagt ja til å møte meg, så ja. Og da for å se om jeg har sett da, så har jeg jo ikke møtt da, for jeg har ikke stått, jeg tror ikke jeg, eller har jeg snakket med henne, det kan jeg ikke huske. Nei. Nei. Jeg har sett det. Men det er helt annet å møte. Du har sagt ja til å møte meg, og det er jo veldig stas. Så, og det er, ikke sant, når jeg da sannsynligvis da får møtt da, så er det jo ikke dermed sagt at at det blir noe mellom meg og hun. Ikke at jeg mener å være negativ, men det kan være at vi ikke passer sammen. Selv om det virker sånn på Snapchat. Men i hvert fall når jeg da, helt fra jeg da kommer med i mitt første forhold, som ja, egentlig ikke kan kalles en forhold, men det, altså hun som jeg, altså, hun fra huset som bor i Oslo, som jeg da, hun som jeg da var sammen med som bor i Oslo, da var jeg jo eldre enn hun som jeg var sammen med, når jeg da var i mitt første forhold. Selv om da var det jo, det var jo på barneskolen, og det, men jeg vil ikke akkurat kalle det et forhold, men hun som jeg var sammen med, som da var eldre, som hun som bor i Oslo, når jeg var sammen med hun som bor i Oslo, ikke engang da var det et seriøst forhold, så det, ingen av de jeg har vært sammen med, har vært et seriøst forhold, så jeg har ikke vært heldig med kjærligheten. Jeg har i hvert fall ikke det. Men nå virker det som om at jeg da at kjærligheten smiler til meg. At jeg da at nå er kjærligheten, behandler kjærligheten meg annerledes. At nå opplever noe av det motsatte når det kommer til kjærligheten. Jeg vet jo ikke helt sikkert da, men det ser ut som det begynner å virkelig skje noe nå, altså. Som det kan bli noe ut av. Som kan bli seriøst. Men altså, kjærligheten, den har jo alltid vært der. Når jeg ble opptatt av den, så har jeg ikke vært heldig med den. Det kan godt være at jeg fortsatt ikke er heldig med kjærligheten, men altså, jeg får jo inntrykk av det at på grunn av hun som jeg har kontakt med på Snapchat, som jeg har kontakt med på den måten, sånn interessekontakt eller kjærlighetskontakt,
Det er jo sånn, ja, for eksempel når det kommer til når det kommer til for eksempel hun fra Filippinene. Hun som bor på Filippinene. Hun virker interessert i meg. Det er bare at når det kommer til det med hun, da, så der føler jeg mindre ekte kjærlighet. Fordi at ja, altså når jeg først prater med henne, så virker hun interessert i meg, men det er det at det er akkurat som jeg føler mindre kjærlighet da, enn det jeg gjør med hun som jeg har kontakt med på, som er norsk, og som bor i samme land som meg sjøl. Hun som jeg har kontakt med på Snapchat, på den måten, da, sånn interessert måte. Men, ja. Jeg har jo altså sånn interessert måte og kjærlighet måte. Det er jo sånn jeg har kontakt med hun fra Filippinene også. Men jeg føler mindre av det. Mindre interesse. Og mindre kjærlighet. Når det kommer til hun fra Filippinene, som bor på Filippinene. Enn det jeg gjør med hun som enn det jeg gjør med hun som jeg har kontakt med på Snapchat, som er norsk og bor i samme land som meg sjøl. Fordi at det er altså det er noe med det også. Også kjenne på den derre at det er mer kjærlighet da, og mer interesse. For det er jo det jeg føler med hun som jeg har kontakt med på Snapchat. Interesse og kjærlighet, kontakt. Jeg føler mer av det med hun. Når jeg da har kontakt med altså jeg føler mer av det, mer kjærlighet og mer interesse med hun som jeg har kontakt med på Snapchat, enn det jeg gjør med hun som jeg har kontakt med på Facebook. Hun som er fra Filippinene og som bor på Filippinene. Så det hva som vil skje videre, det med For det er jo egentlig hun Det er jo da Det er jo hun som jeg har kontakt med på Snapchat, som jeg da vil ha fokuset på. Men så tenker jeg at jeg vil jo fortsatt ha kontakt med hun fra Filippinene. Så det er hun som jeg har kontakt med på Facebook. Fordi at jeg tenker at det er greit å se han. Hva det faktisk blir til. For det kan jo godt hende at plutselig så svarer ikke hun som jeg har kontakt med på Snapchat, og da Men så gjør hun fra hun som jeg har kontakt med på Facebook, hun som er fra Filippinene. Hun som jeg har kontakt med på Facebook, hun som er fra Filippinene. Kanskje hun begynner å svare, men ikke hun fra
Hun fra hun som jeg har kontakt med på Snapchat. Så det er altså det er det å tenke positivt. Altså, det som skjer, det skjer. Og det, uansett da, så tenker jeg at det gjelder å tenke positivt, men jeg vil jo helst ha at jeg vil helst for, at jeg vil helst forholde meg til hun som at jeg vil helst helst jeg vil helst forholde meg til hun som jeg har kontakt med på Snapchat. Det, ja da. Hun er veldig hyggelig, altså. Men det er hun fra Filippinene nå. Men det ser veldig lyst ut. Spesielt med hun, med, altså egentlig med hun, da. Egentlig i hvert fall mest med hun, da. Med hun som jeg har kontakt med på Snapchat. Så, ja. Når det kommer til hun som jeg har kontakt med på Facebook, som er fra Filippinene, så ser det mørkt ut. Og det er jo det at hun bor i samme land, nei, at hun ikke bor i samme land som meg sjøl. Det er jo der hindringa er. Det er jo ikke det at hun ikke er interessert i meg, og jeg ikke er interessert i hun. Hun som er fra Filippinene, og bor på Filippinene. Men jeg vil jo satse på hun. Egentlig så er det hun fra hun som jeg har kontakt med på Snapchat. Som jeg vil satse på. Så det har jeg funnet kjærligheten? Det ser lyst ut. Med spesielt med altså egentlig så ser det jo ikke lyst ut med hun fra Filippinene. Når det kommer til kjærligheten. Fordi at jeg har jo ikke altså hinderet er jo det at hun bor på Filippinene. Og spesielt nå i disse tider er det et hinder. Men altså, ikke at jeg mener å være negativ, altså. Men det er klart at det med hun som jeg veit ikke adressa hennes. Men hun bor i Drammen. Det mener jeg at jeg har funnet ut av. Så det ja. Så det er klart at når en person altså Norge, det er jo ikke altså det er ikke ett sted. Hvis denne dama på Snapchat hvis hun hadde bodd i Trondheim, så vet jeg ikke om jeg hadde hatt noe eller giddet å eller ville tatt noe forhold med henne. Og da kan man lure på hvorfor jeg gidder å ha kontakt med ei dame og at jeg vil ha et forhold med ei som ikke bor
ikke engang bor i samme land som meg selv. Og hvorfor jeg gidder det over tid, når det kommer til damer som ikke bor i samme land som meg selv. At jeg da vil satse på damer som ikke bor i samme land som meg selv. Hvorfor jeg egentlig har giddet det over tid. Og fortsatt gidder det. Og satse på at jeg i hvert fall er en dame som ikke bor i samme land som meg selv. Som jeg fortsatt gidder å satse på. Men altså, nå er det jo en dame som virker interessert i meg, som bor i samme land som meg selv, som ja, så jeg, som jeg da er en dame som jeg vil, som jeg vil for, kun, at jeg kun vil forholde meg til hun som jeg har kontakt med på Snapchat. Og som jeg vil ha et forhold med. Jeg vil jo det med damer som ikke bor i samme land som meg selv også. Men det er jo det der med at de ikke bor i samme land som meg selv, at det er noen hindring da. Det er jo ikke det at jeg ikke er interessert i dem. Eller de som jeg var, de damene som jeg har hatt kontakt med, og de som jeg fortsatt har kontakt med. Ja, det er noe med det at altså, de damene som jeg ikke har kontakt med, de er jo damer som det er jo damer som jeg ikke har fokuset på. Fordi at, altså damer som jeg, som ikke bor i samme land som meg selv, som jeg har hatt kontakt med tidligere, det er jo damer som jeg ikke vil ha fokuset på, siden jeg ikke har kontakt med dem. For de er vel, etter det jeg, som jeg har skjønt det, så har de kuttet ut meg. Men en dame som jeg fortsatt, en av de damene, som jeg fortsatt har kontakt med, som ikke bor i samme land som meg selv. En av de damene som ikke, som en av de damene som jeg fortsatt har kontakt med, som ikke bor i samme land som meg selv. Ja, altså, jeg velger det jo. Fordi hun virker interessert i meg, da, men det er jo. Og jeg er jo interessert i hun, men det er jo egentlig hun som jeg har kontakt med på Snapchat, som jeg har. Jeg håper det er at det gir mening. Det jeg sier, at det gir mening. Eller det jeg har sagt. Og sier at det gir mening. Jeg håper det. At det jeg har sagt og det jeg sier gir mening. Jeg håper at det jeg håper at jeg håper det altså. At det jeg sier og det jeg har at jeg håper at det jeg har sagt og det jeg sier gir mening. Det håper jeg. Så det er hun som jeg har kontakt med på Snapchat, som bor i samme land som meg selv, som jeg vil ha kontakt med. Jeg mener jeg bor i Drammen, altså. Men Drammen er, altså det er jo ikke én adresse i Drammen. Og jeg vet ikke hva adressa hennes er. Men jeg mener jeg finner ut at det er hun som jeg har kontakt med på Snapchat. I
var også sånn jeg ser på det. Så, som, altså, at jeg har kontakt med hun. I hvert fall sånn jeg ser på det. Hun som jeg har kontakt med på Snapchat. At jeg da Hun som jeg har kontakt med på Snapchat, at jeg har kontakt med hun via interesse. Det er i hvert fall sånn jeg ser det. Men at hun på Snapchat bodde for eksempel i Trondheim, da hadde jeg ikke Da hadde jeg ikke tatt sjansen på. Men det er en veldig stor sjanse, sånn jeg ser på det i hvert fall, at det kan bli et forhold mellom meg og hun, som jeg er venn med på Snapchat, eller Ja, jeg er venn med henne. I hvert fall så har jeg kontakt med henne, men jeg er ganske sikker på at jeg både er venn med og kontakt med henne. Det er en veldig stor sjanse for at hun på Snapchat, at det kan bli noe mellom meg og hun. Men det er ikke garantert. Så ja, det er jo ikke det. Det er ikke garantert. Så det som skjer, det skjer. Skjer det, så hvis det blir noe mellom meg og hun, hvis det blir noe mellom meg og hun som jeg har kontakt med på Snapchat, så syns jeg jo det er veldig hyggelig. Så det Ja. For jeg vil jo ha meg dame. Så det som skjer, det skjer. Jeg blir vel altså Selv om jeg blir jo skuffa hvis det ikke blir noe mellom meg og hun. Hun som jeg har kontakt med på Snapchat, og som jeg er ganske sikker på at jeg er venn med. Hvis det ikke blir noe mellom meg og hun, så blir jeg nok skuffa, men Da er det iallfall Ser ut som at jeg er på god vei, da. Nei, at Eller at det var på god vei, da. Men det ser faktisk ut som at det er på god vei til å At det blir noe mellom meg og hun. At hun som jeg har hun som jeg har hun som jeg da som jeg er ganske sikker på at jeg er venn med. Men jeg er i hvert fall sikker på at jeg har kontakt med hun som jeg i hvert fall er sikker på at jeg har kontakt med. Hun som jeg Hun som jeg kanskje jeg har fått for lite søvn i det siste. Det er ikke umulig, det, altså. At det kan hende at jeg har fått for lite søvn i det siste. Altså når det kommer til denne videoen her, den er og blir sånn som den blir. Eller blir og er. Den blir sånn som den blir og er sånn som den er. Altså, jeg tenker jo det at
Det der med hun som jeg har fått, som jeg har, som jeg er ganske sikker på at jeg er venn med på Snapchat, men som jeg også har kontakt med på eller som jeg også er, det er som jeg er sikker på at jeg har kontakt med. Det er liksom jeg er enda mer sikker på at jeg har kontakt med ei som jeg er enda, hun som er, hun på Snapchat. Men jeg kan ikke si navn, fordi at jeg husker vel ikke, jeg husker ikke hele navnet, eller jo, nå, jeg kom plutselig på det, men det kan jeg ikke si. Og det er det at jeg må være forsiktig med akkurat det. Men uansett, altså, hun som jeg vet i hvert fall helt sikkert at jeg har kontakt med på Snapchat. Litt mindre usikker på om jeg er venn med på Snapchat, men jeg er jo ganske sikker på det òg. Men jeg er enda mer sikker på at jeg har kontakt med henne på Snapchat. Jeg satser på hun, men jeg veit jo ikke hva som kommer til å skje. Blir det noe mellom meg og hun på Snapchat, så eller ikke, altså at jeg møter hun som jeg har kontakt med på Snapchat, og som jeg er ganske sikker på at jeg er venn med på Snapchat. Så ja, altså hun er, at jeg møter henne, og så etter hvert, hvis det blir noe mellom meg og hun, så ja, da blir det, og det er jo, da blir det det. Men jeg gjør det ikke det, så da blir jeg jo sikkert skuffa. Men det er noe med det å ikke ha altså når det kommer til dette med for store forhåpninger. At jeg vil tenke positivt, men så er det viktig også, det er også viktig også ikke tenke at, også ikke ha for store forhåpninger. Men altså, blir det ikke noe mellom meg og hun, så som jeg veit helt sikkert at jeg har kontakt med på Snapchat, så hun som jeg er helt sikker på at jeg har kontakt med på Snapchat. Hvis det ikke blir noe mellom meg og hun, så syns jeg det er veldig dumt. Men så tenker jeg også det at det, ja, men det li, altså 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 Man må jo tenke at man oppnår Altså man oppnår gode Man opplever at man opplever gode ting i livet. Og man opplever vonde ting. Og så fortsetter livet. Ja. Så det Altså Jeg vil jo si at Eller Å ja, så jeg vil ikke si alt det andre. Ja, jo, på en måte. Jo da. Det beste er hvis det blir noe mellom meg og hun som jeg har kontakt med på Snapchat, som jeg er helt garantert sikker på at jeg har kontakt med på Snapchat.
Hun som jeg veit helt sikkert at jeg har kontakt med på Snapchat. Hun som jeg veit helt sikkert at jeg har kontakt med på Snapchat. Hvis det blir noe mellom meg og hun, så vil jeg jo si at det er det beste. Skjer det ikke, så blir jeg jo skuffa. Altså, uansett så blir jeg skuffa. Da blir jeg skuffa. Hvis det ikke blir noe mellom meg og hun. Hun fra Snapchat. Eller på Snapchat. Men ja. Det som skjer, det skjer. Tenk om jeg kan gå med ei dame som jeg er interessert i, og som jeg er interessert i, og som jeg er interessert i, og som at hun er interessert i meg, og jeg er interessert i hun. Så kan jeg gå. Gå med ei dame som jeg er interessert i, og som er interessert i meg. Gå hånd i hånd med hun i for eksempel Drammen. Altså, hun fra Filippinene, hun som bor på Filippinene. Hun virker jo i hvert fall interessert i meg. Eller hun er det. Jeg er jo sikker på det. Og jeg er interessert i hun. Men egentlig så er ikke hun heller noe å satse på. Hun heller. Fordi at alle de andre damene. Hun er ei dame, men hun fra Filippinene. Men hun som er da Altså, hun er jo ei dame. Hun fra Filippinene. Men det er jo flere damer som ikke bor i samme land som meg sjøl. Som ikke har vært vits i å satse på. Og som ikke er å satse på. Fordi at det at de ikke bor i samme land som meg sjøl, det er et hinder. Så jeg må nok satse på hun som bor i samme land som meg sjøl. Tenk om jeg kan komme i et seriøst forhold med ei dame. Og som jeg kan holde rundt. Og hvis hun hadde spurt, da, en dag om jeg ønsker å bli pappa, eller om ja. Da ville jeg være ærlig sagt nei. Og hvis hun hadde spurt om jeg har lyst til å gifte meg, eller forlove meg og gifte meg, da ville jeg svart også ærlig ja. Nei, da ville jeg også altså å få barn, eller om jeg vil bli pappa. Om jeg vil forlove meg og gifte meg. Og hvis jeg hadde fått det spørsmålet av dama. Eller fått de spørsmåla. Hvis jeg hadde fått det spørsmålet om jeg har lyst til å gifte meg. Eller hvis jeg hadde fått det spørsmålet om jeg har lyst til å forlove meg. Hvis jeg hadde fått det spørsmålet av dama. Eller de spørsmålene, da. Om jeg vil forlove meg. Gifte meg. Og bli pappa. Hadde jeg fått de spørsmålene av dama, da ville jeg svart ærlig nei. Jeg håper ikke at jeg blir sett på som en komplisert person.
Jeg håper ikke at jeg blir sett på som en komplisert person, fordi at jeg vil ikke være en komplisert person. Jeg vil være en ukomplisert person. Så jeg håper ikke at jeg blir sett på som en komplisert person. Det som skjer, det skjer. Men jeg håper at jeg satser på at det blir noe mellom meg og hun. Fra Snapchat og på Snapchat. En som jeg har kontakt med på Snapchat. Jeg håper at det kan bli noe mellom meg og hun. Jeg har lyst til det, altså. Men det er en fordel å møte, da. Møte, altså. Hun som jeg har kontakt med på Snapchat. Kontakt på den måten, sånn som jeg ser det. Jeg håper ikke at altså, når det gjelder denne videoen, så håper jeg ikke at jeg håper ikke at denne videoen blir sett på som langtekkelig. For det er ikke det jeg vil med denne videoen. Jeg hadde vel ikke tenkt å filme så lenge som jeg allerede har gjort. Og jeg er ikke ferdig med å filme enda. Men jeg hadde vel ikke tenkt å filme så lenge som jeg har gjort. Men jeg satser på at det går greit. Jeg er ikke ferdig med å filme. Jeg er ikke ferdig med å filme enda. Så det, men altså, jeg mener ikke også å gjøre denne videoen langtekkelig. Jeg har en tendens til å filme lenge. Det har jeg en tendens til. Ikke hver gang jeg filmer en video, men egentlig ganske ofte, vil jeg si. Ja, det vil jeg si. Men ja, uansett da, det som skjer, det skjer. Jeg håper jo at jeg da virkelig kommer i et seriøst kjærlighetsforhold. Det hadde jo vært utrolig hyggelig. Hyggelig og hyggelig, men utrolig hyggelig. Hyggelig. Hyggelig og utrolig hyggelig. Utrolig hyggelig er jo mer enn hyggelig. Takk til dere som ser denne videoen. Vi snakkes. Ha det.